Hello, my YouTube friends and family. God dag, mine YouTube-venner og familie. I dag, som dere ser, så er det snø. Today. Oh my goodness. I love snow. Jeg virkelig elsker snø, men bare ikke så fryktelig mye snø. Men dette her er bra. This is good. Snow weather. Snow. Snow. Så ja, håper alle får en riktig fin torsdagsdag. Håper alle får en fin torsdag. I hope you all will have a good Thursday. Og håper dere får en fin dag, alle sammen. Selv i regnvær. Nei, i snøvær. Sorry. Så ja, jeg er på jobb akkurat nå. Så ja, tenkte jeg skulle ha litt juletallerken i dag, til middag. Det hadde ikke vært så dumt. Litt sånn forsmak av julen. Så ja, håper dere alle får en fin dag videre. Så, og kjør forsiktig, og gå også forsiktig, for at i går så var det jo is og sånn på bakken. Så når nysnø kommer, så er det lett å skli. Du vet aldri, og sånn, man vet jo aldri. Så gå forsiktig, folkens. Ingen skade vil vi ha. Og kjør forsiktig. Så vær tålmodig etter ut i trafikken. Så ha en riktig fin dag, alle sammen. Så snakkes vi. Ha det!